Pile opp da, det går så. Ja, ja. En dagens etappe. Du kommer jo ned til Tour de France nå og gir oss en ny dimensjon med dine ekspertuttalelser, for du kjenner jo miljøet, men allikevel så tar du med deg sykkelen. Jeg må jo det. Det skal være i fem dager. Jeg kan ikke ha fem dager uten sykkel. Nei. Synes du det var vemodig å komme ned, eller synes du det var gøy? Nei, jeg synes det er kjempeartig. Ja, du synes det? Jeg er en god gjeng her. Hvor mange år har du kjørt Tour de France? Fem. Fem, ja. Så det er... Bortsett fra Paris-turen i fjor da, da vi var knekt i kragbenet, så er det første gangen jeg er nede og kikker på toren. Du kjørte 10 mil du med en sånn her bord? Ja, akkurat rett etter fallet så kjenner du ikke noen ting, for det er jo adrenalin og det er jo bare innstillt på at du, så lenge sykkel funker, så skal du bare opp at og prøve å komme opp i feltet. Men denne seieren du fikk da? Jeg tror ikke det var noen i Norge som ikke unna deg den, altså. Nei, det var skikkelig artig, altså. På haka av en etappe her i Tour de France. Kommer man på ditt nivå? Ja. Sånn er det når det er 30 grader, vet du. Det var deilig. Når vi ser ikke over sånn på Christian Ødegaard, så får han helt sjelven. Ja. Det er ekstra når rytteren kommer til her. Ja. Mange lurer på hvorfor proffene kan velte i første uka sånn som de gjør. Fra her da. Ja. Sant. Så kommer det 200 mann igjennom her. Ja. Selv om det står alle polisfolkene her, så er det jo russisk rullett det her. Ja, det er jo det. Det begynner å skje at du sykler nå, da, gutta her. Ja. Men du er jo... Ja, siste Tour de France mitt var i 94. Det er 16 år og 10 kilo. Men jeg elsker jo trening, altså, så man må jo holde seg litt i gang fordi man blir eldre. Det her er en av mine venner, han må vinne og hilse på. Der, min her! Alles godt! Den gutten her, han er på alle sykkeløp. Han står 20-30 kilometer fra mål, og det er litt drikke. Da er det ofte kilo å hente drikke fra bilen, og når jeg trekker dagens der, så er han utrolig populær. Må være tilfreds med det du har, sier han. Hvis du er god, hvis du er ung til sinns, så lever du lenge. Han er altså 85. Hvem er du med til i sprinten? Ikke gå luring, sant? Rett på linje. Du er jo en spurter, du har vunnet VM! Ah! Oi, oi, oi. En gammel mann. Det er ikke på hjul med det gått, men det er på hjul med Kurt Lasse. Vel, Kurt, det var deilig å være på hjul med deg egentlig, for en gang skyld. Ja. Selv om jeg heller ville ha sett deg i Tour de France, så var det moro å være med på den tur. I like måte. Du er jo smeg. Neste år så er du tilbake i Tour de France, takk. Ja. Jeg skal treffe deg når du er noen og 50. Skal du bare mangle? Du er småluben. Ja.